første jeg vil spørre deg om var, hva inspirerte deg til å skrive denne diktsamlingen? Jo, nå det sånn at jeg enebarn. Jeg har ingen søstre og ingen brødre. Og jeg har alltid, helt fra jeg var liten, så jeg lurte på hvordan i all verden er det å ha søstre og brødre. Og jeg har ikke savnet det. Egentlig har jeg vært litt redd for å ha søstre og brødre, eller få nye søstre og brødre. Jeg tenkte at åh, det blir forferdelig strid. Men jeg liker vel å si at det er liksom noe jeg har i dag gått glipp av, da. Jeg ikke skjønner ikke hva som er greia. Så har jeg to døtre selv, så jeg har en sønn også, men jeg har to døtre som er søstre. Og de har et så innmari nært forhold, og så kan de si ting til hverandre som er forferdelige, og så kan de bli venner igjen dagen etter, eller 10 minutter etter. Og jeg tenkte, hvordan kan det gå an? At man kan ha den type relasjon hvor man kan liksom både være forferdelige, og så ta hverandre på tennene, på munnen og på puppen. Og så, altså, det er en sånn nærhet som jeg ikke forstår. Og det synes jeg er så fascinerende. Så jeg tenker liksom inspirasjon også. Jeg er fascinert av søstre. Og jeg spør alltid når jeg treffer noen om de har søstre, og hvordan det føles, eller brødre da. Og hvordan det føles. Og, altså egentlig har det vært et sånt forskningsprosjekt jeg har hatt, altså når jeg er 54 år. Jeg sier at jeg har hatt det i 45 år, da. Jeg har ikke skjønt hva det er som er greia med søstre. Og jeg har lyst til å finne ut av det. Det er det som jeg prøver. Det er et forskningsprosjekt. Ja. Ja, så du har på en måte kunnet skille de forskjellige sidene uten at du selv har en søster. Du har på en måte bruket dine egne døtre. Døtrene mine, og så alle de spørsmålene jeg har spurt til jenter og gutter opp gjennom tidene. Altså at det, ja, det er rett og slett en langdistanseforskningsprosjekt, ja. Som gjør at jeg egentlig ikke skjønner så veldig mye mer av det å være søster. Men at jeg likevel har prøvd å undersøke det da, på en vis, på en måte da, liksom. Ja, så du har på en måte brukt litt av dine egne, da boka er, handler litt om deg da, gjør det? Ja, kanskje det, ja. Ikke noe med lengsel etter søsken? Ja, jeg er kanskje ikke lengsel, skrekk også. Både lengsel og skrekk, altså hva er det der med søstre? Altså, men i hvert fall det der letingen var å prøve å finne ut hva det vil si. Hva er det mangler? Hvordan er man søstre, liksom? Og også litt det der med forskjellige sider av søsterskapet som jeg har sett, da. Den der brutale søsterskapet, og den der veldig vare søsterskapet, og søster som blir forferdelig uvenner og ikke snakker med hverandre på 20 år, og den type ting der, også veldig fascinert av og interessert i. Mm.